dag, mine damer og herrer, gutter og jenter, og velkommen til Maxi gjør ting han ikke kan, en ny serie som jeg funnet ut at jeg skulle lage etter en YouTube-kommentar som sto der på mine Elder Scrolls Online-serier. Da tenkte jeg, vet du hva, la oss bare prøve litt forskjellige småtterier og prøve nye ting, og nå når jeg har PC som fungerer, så er det supert, for da kan jeg rett og slett rekorde sånn her, så du ser meg, og i tillegg så kan jeg bruke et annet rekordingprogram, så gjør at jeg kan rekorde ting fra internett. Så nå skal jeg rett og slett prøve et vanlig flashspill som finnes på adultswim.com. Robot Unicorn Attack er et sykt... La oss bare si et sykt spill. Jeg tror vi bare holder med det. De fleste har kanskje sett det før, men nå skal vi se om vi klarer å nå noe særlig langt. Kjøkken har spilt det her mye, og han, ok, skal vi se, jeg husker ikke det, jeg har spilt det litt før, men jeg husker ikke så mye av det. Skal vi se, jump, double jump, what? Rainbow attack, ja, stemmer. Ok, er vi klar? Let's go, let's do this. Ok, jeg har glemt knappen å gjøre det. Ok, ja, nettopp, det var sånn. Ja da. Du er stress. Ok, så kjøkken har fått da. Kjøkken har fått. Han kjøkken har fått 90.000. La oss se om vi klarer noe i nærheten her. Skal vi se. Ok, men nå begynner vi å bli vant. Nå husker vi det her, ok. Ja da, du er stress. Ok. Nei, ja, også. Yes. Også, ned. Yeah.
Run, donkey boy! Run! Spring fortere! Nei, nei! Slutt! Ikke takk min! Ikke se! Nei! Final wish, bitch. Come on. I wish I were a real boy. Who's that? Spam! Oh, a bastard, Dad. That's recovery! Oh, now it's a little bit. S dash bam S okay bam yes okay good hey must stop Toyota must stop must stop hold on good night. Tar på. Men, uansett. Oh. Det var proff til meg. Uansett, tusen takk inn i denne gutten for at du så på denne episoden. Så, det her noe på sikt? Vil dere se mer? Ta gjerne og sleng på en kommentar. Jeg liker alt det her. Ta gjerne også på meg forslag hvis det sånne små javaspill eller sånne ting som du vil spille. Jeg slash vi skal prøve ut. Så, jeg lysner. Så sier jeg tusen takk for denne gangen.